Hei. Jeg fortsetter da på arbeidsrett og likestilling. Jeg er på punkt 3, som har med dette med utlysning av stilling og ansettelser. Jeg er nå på Europas eneste spesialmuseum for hvalfangst og hvalfangsthistorie. Den er i Sandefjord. Og her var det jo sånn at når man skulle gå ombord eller søke jobb her, så gikk du inn på et kontor. Altså her var det veldig mange, opp til 11 000 mann som jobbet med dette på landsdagene. Så du visste om de ulike kontorene du gikk inn på, så gikk du inn og meldte deg. Og da var det en del som var dedikert til førstereisgutter. Altså de var unge gutter, si 15 år, og noen ganger yngre også, som gikk rett fra hjemmet til mamma og pappa ombord i en båt, hvor det var veldig strengt hierarki, og behandlingen var ikke beskyttet av lover sånn som det er i dag. Så det var en sterk opplevelse som mange kan fortelle om i ettertid. De kan være borte fra 6 måneder til opp til 2,5 år av gangen. Kompetansemålet som du har for dette er at du skal kunne løse konflikter i forbindelse med ansettelser. Og det vil si at det krever litt mer av deg enn det gjør, for dette må du gjøre rede for. Altså det betyr å fortelle om det. Det er blant annet sånn at arbeidsmiljøloven forbyr diskriminering på en rekke forhold. Altså det er forbudt å diskriminere i forhold til politisk syn, alder, kjønn, religion, nedsatt funksjonsevne og så videre. Det var forhold som de nok blåste i moderne hvalfangsthistorie, som for 150 år siden. Så det er viktig å huske på at det har foregått en ganske lang kamp i forhold til de rettighetene som vi faktisk sitter på i dag. Et eksempel på noe som ikke er lov i dag, det er om man har en stillingsannonse hvor man søker etter en ryddepike, eller da man sier man søker etter en alt mulig mann. For da har man allerede i oppgave, altså i stillingsannonsen, sagt at det er bare piker som er bra til å rydde, og det er bare menn som kan brukes til alt mulig. Det er også forbudt å si at det kreves at man snakker og skriver perfekt norsk. Det trenger man ikke for alle stillinger. Og det er heller ikke lov å skrive at man bare ansetter noen med heterofil legning i forhold til en annen. Sånn var det for ikke veldig lenge siden i kirken, men nå kan man ikke skrive det sånn lenger. Og heller ikke lov til å være aldersbestemt. Altså man skriver vi søker bare etter ryddepiker mellom 18 til 22 år. Fordi man kan fint være eldre for å gjøre en sånn jobb, og man trenger da altså heller ikke å være en pike for å gjøre den jobben. Jeg ønsker å nevne en liten en link mellom da hvalfangstlivet her i Vestfold og Gran Canaria. Fordi at det er en dukke som heter Las Palmas-dukken, som veldig mange har her i Sandefjord og i Vestfold krets fortsatt. Fordi når hvalfangstbåtene reiste av gårde, og de reiste helt på andre siden av jorda med båtene sine, så var det veldig vanlig å stoppe på akkurat da Las Palmas, fordi det er knutepunktet mellom opp igjen til Europa. Og da bunkret man opp og tok inn det man måtte trenge på båten, og mannskapet gikk da i land på Gran Canaria i Las Palmas. Og det var veldig vanlig å kjøpe til jentene sine hjemme det de kaller Las Palmas-dukken. Det er ganske store dukker, så noen var like store